Da tar vi en siste sak før lunsjpause, som vi sikter til mot klokken 12. Og det er sak 272-23, Simen Bondevik mot dokument. Og den skal Trude Hansen lese innstillingen på. Ja. Dokument publiserte i november 2023 under vignetten Tavle, en artikkel med titlen «Simen Bondevik fikk bismak av Hamas-kritikken». Simen Bondevik anførte at dokuments publisering ikke var merket som kommentar, og at det var utydelig om den var en kommentar eller en nyhetsartikkel. Klager mente omtalen var usaklig, at det heller ikke var dekning for titlen, fordi det var mangelen på fordømmelse av Israels myndigheters angrep på sivile som gir en vond bismak, ikke at Hamas sitt terrorangrep fordømmes. Klager opplyste at dokument aldri kontaktet ham om artiklen eller bildet som ble brukt, og at han heller ikke fikk mulighet til tilsvar. Dokument mente at det gikk tydelig frem av teksten at den påklagede publiseringen var en streit kommentarsak som gikk kritisk gjennom klagers uttalelser. Ifølge redaktøren er det ikke vanlig med opplysningskontroll og kildebredde i en kommentarartikkel. Når det gjelder klagers mulighet for å ta til motmæle, stilte dokument et retorisk spørsmål om klager hadde bedt om dette. Etter dokuments mening måtte redaksjonen også kunne bruke den aktuelle titlen og hente bildet fra Facebook, da det hadde nyhetsverdi og relevans i saken. Pressens faglige utvalg, PFU, forstår at klager opplever publiseringen noe uklar, og er enig i at vignetten Tavle ikke er en tydelig sjangerhenvisning. Vær varsom-plakaten krever imidlertid ikke at artikler skal merkes med sjanger, men at det skal være tydelig hva som er faktiske opplysninger og hva som er kommentarer, jamfør varsom-plakatens 4.2. Slik utvalget ser det, fremstår den publiserte artikkelen mer som en kommentar enn en nyhetsartikkel. Som utvalget har uttalt tidligere, må det også være rom for publiseringer som ligger i et skjæringspunkt mellom flere sjangre. I dette tilfellet merker utvalget seg dessuten at dokument bekrefter at det handler om en kommentar. Utvalget minner om at det skal være stor takhøyde på kommentarplass, men understreker samtidig at presseetikken også gjelder for meningsartikler. Ansvarlig redaktør har det personlige og fulle ansvar for alt innhold i eget medium, jamfør varsomplakatens 2.1, og må derfor også sørge for at det som publiseres på kommentarplass redigeres i tråd med varsomplakaten. I dette tilfellet konstaterer PFU at dokuments kommentarartikkel tar utgangspunkt i og refererer til hva klager har ytret i et Facebook-innlegg, og hvordan flere har reagert på ytringen. Utvalget har forståelse for at denne typen eksponering oppleves ubehagelig. Samtidig må den som deltar i offentligheten med sterke meninger også selv tåle å få søkelys på egne meninger, ikke minst når man er politiker. Selv om utvalget kan forstå at klager ønsket å bli kontaktet før publisering, finner ikke utvalget at det var presseetisk nødvendig i dette tilfellet. Klager ble ikke utsatt for sterke beskyldninger som utløste hans rett på samtidig møtegåelse, jamfør av varsomplakatens 4.14. Utvalget kan heller ikke se at klager skulle vært kontaktet for opplysningskontroll, jamfør av varsomplakatens 3.2, men klagers rett til å komme til ord i ettertid gjennom tilsvarsretten, jamfør av varsomplakatens 4.15, er åpenbart utløst. Tilsvar er imidlertid noe klager selv må be om, og utvalget kan ikke se at det er gjort. PFU legger til grunn at dokument vil gi klager spalteplass om klager ber om tilsvar. Når det gjelder dokuments titel og bildebruk, viser utvalget til at mediene må kunne spisse vinklingen. Etter utvalgets mening kommer det tydelig frem av publiseringen hva klager har uttrykt, og det er tilstrekkelig dekning for titelen. For øvrig konstaterer utvalget at det går frem at det publiserte bildet er en skjermdump, men at bildeteksten kunne vært noe tydeligere på at det handlet om en skjermdump hentet fra Facebook. Slik utvalget ser det er bildet relevant og akseptabelt brukt i sammenhengen. Dokument har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Trude. Det har åpnet for diskusjon om denne saken. Ellen? Vi kan starte, hvis vi har det. Dette er innledningsvis når det gjelder bildebruken klager som mange nok tenker faller ut oss. Det handler om opphavsretten til dette bildet. Det er regulert åndsverksloven og ikke noe vi tar stilling til. Vi vurderer hvorvidt bildet er akseptabelt presseetisk, og det er jeg enig med sekretariatet i at dette er innenfor presseetikken. Det er relevant og akseptabelt å bruke. Det er ikke, opplever ikke at utifra varsomplakaten at dette er, utgjør noen presseetisk krenkelse å bruke. Og så er, som nevnt, åndsverksloven noe annet.
Når det gjelder ja, opplysningskontroll og disse forholdene ellers, så er jeg helt enig i at det ikke var nødvendig i denne kommentaren. Jeg er i dag uenig i hva redaktøren skriver, at det egentlig ikke er nødvendig. Litt mer generelt grunnlag på meningsartikler, det kan det veldig fort være. Men i dette tilfellet så mener jeg det ikke var nødvendig. Det gjengis, som det står, godt beskrevet i uttalelsen, og gjengi hva som er uttrykt på Facebook. Så har jeg forståelse for at klager som jo i den Facebook-diskusjonen har moderert, eller for så vidt har nyansert utsagene sine, men det som artikkelen tar utgangspunkt i, er det som rent faktisk først er ytret, og som reaksjonen har kommet på. Og så gjengir man også i denne kommentaren at klager har nyansert og moderert på en måte, eller ja, i hvert fall nyansert da, utsagene sine. Så jeg er enig i konklusjonen som, i hvert fall som sekretariatet her legger opp til. Takk. Da er det Gunnar. Ja, Ellen har sagt mye. Jeg synes det er en god og pedagogisk uttalelse, og det er det jammen med behov for når en redaktør skriver at det ikke er vanlig med opplysningskontroll eller kildebredd i en kommentarartikkel. Det er litt forstemmende, og jeg tror ikke mange norske redaktører har samme oppfatning om kommentarstoff. Og jeg synes også det er fint at vi nevner dette med at kommentarstoff godt kan merkes bedre, men jeg var jo aldri i tvil om da jeg leste dette, at det var en kommentar og et meningsinnlegg, så det synes jeg er fortsatt greit, og vi kan ikke gå inn og si detaljert hvordan stoff skal merkes. Så jeg synes det er en veldig god pedagogisk uttalelse, og helt enig i konklusjonen at selv om vi er kritisk til redaktørens tolkning av regelverket om frivillige er med på, så i denne sammenheng så går de fri på alle de innklagde punktene. Takk. Frode? Ja, jeg følger opp den akkurat. Jeg synes også de går fri på de innklagde punktene, men det er jeg både håper og tror at norske redaktører Gunnar ikke er der når de skriver at det er ikke vanlig med opplysningskontroll eller kildebredd i en kommentarartikkel, ei heller tilsvarsrett. Altså 3.2 og 4.14 for eksempel er naturligvis sjanger og henger. Det skal være høyere under taket, ja. Det har PFU sagt mange ganger. Men fakta må være korrekt, og er det sterke beskyldninger, så skal det være samtidig med tilholdelse. Og så synes jeg uttalelsen også igjen er god på å fange opp 4.15, at det er noe mindre tid noe klager selv må be om, og ikke da utvalget, og ikke da det initiativ fra mediet. Så, men ja, en liten smekk på fingeren til redaktøren her på tilsvaret synes jeg er på sin plass, sånn som uttalelsen også legger opp til. Bra. Takk. Nina? Jeg skjønner jo godt at klager reagerer på den publiseringen. Det er jo mye henvisninger til, det sparkes jo litt sånn hit og dit på hva han mener og hvem han får støtte fra og sånne ting, så det er klart at han ikke kjenner seg igjen i den konteksten han har blitt satt inn i, eller hans utsagn har blitt satt inn i. Samtidig så er det jo også helt opplagt at mange har jo nettopp tolket det på den måten, og det er jo grunnen til at dette kommer opp, er jo fordi at flere har reagert på den måten å skrive om det på, og han har vært ute flere ganger og så prøvd å korrigere, og det har bare blitt enda mer kaos av det. Så det er jo ikke noe problem å forstå klager i dette her. Jeg synes ikke det er vanskelig å se at dette er en kommentarartikkel. Jeg synes det er veldig, det er jo bare kommentarer nesten, og så er det, men de har også tatt med hele hans innlegg, opprinnelig innlegg, står der. Sånn at her mener jeg at dokument har sitt på det tørre, og det har jo også en veldig stor kildebredde, da, til tross for at de åpenbart ikke er opptatt av det, så har de jo i denne saken veldig stor kildebredde. Det er jo ikke en måte på hvem de ikke har snakket med rundt dette, og siterer. Så det tenker jeg er fint. Nå skriver de jo at de ikke tenker tilsvarsrett. Det bør de jo få korrigert seg på, som flere har vært inne på, at de forstår den plakaten de har valgt å stå inne for selv. Da. Takk. Øyvind? Ja, jeg lurer på om det går an å gjøre uttalelsen enda tydeligere på
det media har sagt i tilsvarsrunden ikke stemmer. Ikke vanlig med opplysningskontroll og kildebredde i en kommentarartikkel. De svarer opp det med å skrive at vi vil minne på om at presseetikken også skal gjelde for meningsartikler. Jeg lurer på om vi kan koble det enda tydeligere tilbake til den, at det er, et tilsvar til den opprinnelige uttalelsen fra mediet. Ja, det kan vi sikkert gjøre, særlig siden det står i sammendraget, holdt på å si. Lenger opp, at ifølge redaktøren er det, sitat, ikke vanlig med opplysningskontroll og kildebredde i en kommentarartikkel. Så kan vi godt svare det opp i uttalelsen også. Vi pleier jo ikke alltid å polemisere mot tilsvarende til redaktørene i en uttalelse, men her er det jo satt opp som et premiss i hva saken handler om. Ja, nei, at du skriver at du har sånn på partner som du har ingen. Det en bra påpekning. Ja, det er det. Ikke det. Ok. Melissa, vil du si noe til dette? Jeg synes det meste er sagt. Altså, det er noe med de holdningene som vi går til grunn, da, men samtidig så synes jeg det er bra det, at vi faller ned på den... At ikke det er brukt god presseskikk, for det tror jeg kanskje flere både innenfor dokument og også leserskaren tror at det er en sånn viss automatikk. Så det, akkurat det synes jeg var oppløftende sånn sett da. Ja, vi behandler jo alle medier likt opp mot varvarsomplakaten. Det er det publiserte som skal vurderes. Jeg skjønner at klager opplever det som ubehagelig, og at han føler at hans innlegg er gjengitt på en måte som ikke han liker, men likevel så er jo ikke dette brudd på god presseskikk, og jeg synes også det er bra at vi tar opp dette med 4.15. Vi må jo legge til grunn at hvis han ønsket et leserinnlegg, altså et meningsinnlegg mot det som dokumentet har publisert, så ville det blitt tatt inn, men det er jo altså da kilden selv som må be om dette. Og så kommer jo det også til vurderingen at dette er en politiker som deltar i høy grad i det offentlige ordskiftet selv, og dette må være innenfor det som er del av en løpende politisk debatt. Så synes jeg altså det er fint det som flere har påpekt med feilslutningen til redaktøren, og nemlig at Vær varsom-plakaten gjelder for alle sjangre, selv om det skal være stor takhøyde på meningsplass. Så konklusjonen til PFU er at dokument ikke har brutt god presseskikk i denne saken.